Alle rykkere for å gjøre seg klare til innvars.
Merkje hilser. Og merkje ved fot. Jeg skal vekna FFS, Bjørn Knøtland, hjertelig velkommen i dag til førermesterskap i Ambos United. Fellene som vi i dag Jose, Hanna Fimlagafella, Støyk, bølkene som kappas i dag kvinneunglingar og kvinner og mannsunglingar og menn. Amboine kappas i, virker kvinnesøyne låp og forskåtenbar og bit i gulv. Tja mannfolkasøyne det gulv, beinsvats, ringar, rekk, låp og parallellbar. Og til å døme det og kvinnesøyne Gori og Kristina og Anna Markis. Og røyna seg Anna Kristina og Sanni. Og mannfolkasyne det Eivind og Hannes og Rane. Rettjefylkjan i det tjomonen gulv, beinsvart, ringar, låp, parallellbar og rekk. Tja kvinnon det låp, forskåtenbar, byte og gulv. En kiosk pja, så de kunne kjøpe at de kunne også ete eller drikke, hvis det ho. Og Arnkappen ikke begynner ved første ørende av Kjølsands noen som ikke. Så mest jeg hilser. Og mørke litt.